2,50. Cut 4 høyre minus, 50. 5 venstre pluss, 50. Kort 6 høyre, åpner halvlang, bom 1 høyre. Halvlang, bom 1 høyre, donket. 1 høyre. 60. Kort flatt 6 høyre, 80. Cut flatt 6 venstre minus, åpner flatt halvlang, 50. Flatt krøn OK, 150. Hold høyre over krøn og veideler, 9, 5 venstre minus, hold inn over lite løft. 60. Kort 4 høyre over krøn. Litt krøn. 60. Oh! Oh. Ja, ja. Det var megarulling. Nei, ok. Fint. Sorry? Yeah, they call on us. Yeah.